Altså, nå kalte nettopp en av Isabel Rad sine følgere med for stygg. Isabel Rad la ut den filmen her av at hun holder, hva da, tusenvis av dollar i eneren, og så ler hun av det. Og så skal hun sikkert bruke det på masse teite vesker og sånt. Det er jo en form for å provosere. Og det vet hun veldig godt. Og så skrev jeg at jeg ville kjøpt min personlighet for de pengene, som var en joke, som er jo gøy. Da folk mener det er personangrep, og at jeg har kalt henne stygg. Jeg har jo ikke det. Jeg synes ikke Isabel Rad er stygg. Men jeg synes det er kjipt å skulle basere en karriere på at folk misliker det, fordi du er litt usmakelig med i hvert fall pengebruken, da. Det var det jeg synes. Plutselig så skrev da en jente, som sikkert er jo veldig ung. Jeg skal ikke være 28 år og sitte i det kommentarfeltet her, men hun greide ikke de med. I og med at hun skrev, kan ikke hun Isabel få lov til å være pen, og så kan du gjøre som deg selv så stygg, være så stygg, så er det greit, ikke sant? Alt er naturlig så lenge du gjør det, og hvordan du føler deg er naturlig for deg. Men jeg er ikke kalt hun stygg. Jeg skrev jo bare det med personlighet. Men så svarer Isabel, å ja, fordi kommentarer var så ekstremt mye bedre. Men det var jo tøys, og jeg trodde at hun skjønte det. Nei, jeg gidder ikke svare. Og apropos det der, alt som er naturlig, kommentaren, det er det strengt at det ikke. Altså, naturlig er som du er født. Og det er ikke naturlig å operere seg. Jeg har ikke noe imot folk som gjør det. Det må man bare gjøre herfra til helvete. Men jeg er litt kritisk til dem som de bruker det for å tjene penger. Det skal jeg få lov å si. Og de som da sier at ja, men jeg har operert meg fordi at jeg har vært usikker, det er også helt greit, men det bør ikke bli naturlig, fordi det er helt vanlig å være usikker når du er ung. Selvfølgelig finnes det sikkert forskjellige grader av det, men hvis alle som er usikker og usikker på sitt eget utseende når de er unge, i hvert fall av unge jenter, hvis alle dem skal operere seg, så kommer alle til å operere seg. Og jeg tror ikke at til og med Isabel Rad synes det er greit at alle i hele verden skal operere seg. For da kommer vi til å se helt bøkka ut hele gjengen. Uansett, jeg skal på Pride. Frokost først. Så jeg har hengt frem da, altså, denne drakta der. Jeg vet ikke helt om jeg skal ha den, eller om jeg skal ha den som jeg bare har lagt sånn der. Og parrykk. Eller om jeg bare skal ha alt på en gang, på en måte. Jeg tar hvertfall med meg alt, og så kan jeg se hvor mye ting jeg greier å ha på meg. Når jeg ser Bad Rads om, så skal jeg gå for den her i dag. Rich girl. Yes. Nei, jeg synes at det har vært litt gøy å få lyse Bad Rad i LA, som jeg bare sier det. Jeg har sett videobloggen hennes. For jeg egentlig ikke leser bloggen til vanlig. Men når hun er i LA, så er jeg litt ekstra interessert, det må jeg si. Jeg synes det ser ut som om hun har hatt en fin tur. Jentene. Og det unner jo. Ja. Det er litt ekstra i dag, kanskje. Bare fordi Pride. Jeg tror at jeg begynner med den her. For den er litt mindre sånn camel toe. Den som sier noe som helst når jeg går ut på gata nå. Skal jeg få en knusetrynne på. Bare pante litt flasker på veien. Og så må jeg få med noe brus. Jeg tror kanskje egentlig at det er champagne i frokost, men altså, jeg drikker champagne til frokost, så det blir litt for tidlig for meg. Det må jeg bare si. Ikke at det gjør meg til noe bedre menneske enn noen andre, men jeg velger brus i dag, for det synes jeg liker godt. Så godt som. Han i kassa på min lokale joker sa at jeg var fin på håret. Sa jeg at de skulle ut og fare Pride, og at da måtte man bytte seg litt ekstra. Og da sa han, åh, så fint. Og han var liksom ikke en typisk Pride-fyr, tror jeg. Da ble jeg litt glad. Hvis det kommer ut noen andre dører nå, så dør jeg. Hello! Nei, han er litt feil. Se kaka, Bjørn. Oi, se. Oh my god. Happy Pride. You're looking gay. Nei, rasista!
Der, ja. What? Football preparation? Football? No, it's pride. It's a parade. When? So, in 1 hour. Really? You can go watch it. Yes, through all the streets. All the streets? Yes. Can I take photo of them? Yeah, sure. Can you do? Yeah, sure. Okay, nå er det Britney to forskjellige høytaler her. Jeg veldig forvirra. Okay, nå måtte jeg bare gå. Det ble rett og slett for varmt til en fyr som meg. Og jeg må jobbe litt. Og ja, jeg ble litt sliten av veldig mye støy. Så en liten tur på plantasjen, for jeg har lyst til å kjøpe meg en blomst. Men jeg må også bare si det. Herregud. Så fantastisk masse fine folk. Byen er jo stappfull, og toget er stappfullt. Man går så tett, og det er så mange bra outfits, og så mye glitter, og så mange flagg. Så mange stolte foreldre, og stolte venner, og stolte skeive. At det er jo til å grine av, liksom. Så jeg føler meg veldig privilegiert for å gå i et tog, helt fredfullt. Jeg får lov å bo i et land hvor det er lov å være homofil. At det ikke er straffbart, at det ikke er dødsstraff. Jeg synes det er helt amazing, selv om vi fortsatt har en lang vei å igjen å gå. Jeg så blant annet en fyr som ikke burde vært i det toget, som gikk med et i stykker revet Pride-flagg og viste det stolt fram. Jeg hadde jo lyst til å knyse på innebåen, men da vinner på en måte. Så han får bare se ut som en idiot. Alle så jo på han som en idiot også, så han føler seg sikkert litt alene i sin lille ignorante verden. Jeg synes det er litt dyrt for planten. Den er litt fin da. Brian Alcacia Sebrina. T-båd. Det liker jeg. Den er veldig fin, den har sånn tiggerbrei. Åh, men nå er det over.